Jeg heter Emilie Skaveland Nystad, og jeg er trainee hos PwC i Bergen. For meg så betyr det å være trainee her hos PwC at jeg får et ordentlig innblikk i hvordan hverdagens advokat vil være i fremtiden. Og jeg får prøvd meg på en rekke ulike rettsområder og se hvilken retning jeg har lyst til å jobbe med senere i livet. Trainee-ordningen vår er kanskje den viktigste rekrutteringskanalen for advokatfullmektiger senere. Og det er en unik måte både for oss og for trainee-ene å bli kjent med arbeidsplassen, bli kjent med de som jobber her. Og det er utrolig lærerikt for de som starter hos oss. En av grunnene til at jeg valgte akkurat PwC som stedet jeg hadde lyst til å være trainee, er litt på grunn av måten firmaet er bygget opp på. Jeg jobber jo nå i advokatfirmaet, men de har jo også revisorer, og de har en consultingavdeling og rådgivere. Så det er spennende å få et innblikk i hvordan det er å jobbe i et firma som har et sånt tverrfaglig tilbud til klientene. Et typisk trainee-løp hos oss her i Bergen er cirka på 4 til 6 uker. Du får en egen career coach og en egen fadder som skal ivareta deg både når det gjelder det faglige og det sosiale. Og tanken er at man skal bli inkludert, og man skal prøve å få en mest mulig realistisk følelse av det å være advokatfullmektig hos oss her i Bergen. Min karriere i PwC begynte faktisk som trainee. Jeg søkte meg inn her rett etter studiet og fikk da innpass her og innblikk i alt som denne hverdagen som advokatfullmektig har å by på. Og rett i etterkant av det så ble jeg faktisk ansatt, så jeg gikk bare rett over på en fast kontrakt. Jeg tror at mye av grunnen til at en trainee kan være en god innpassvinkel til arbeidslivet er at du får et godt inntrykk av arbeidsgiver først og fremst, men at arbeidsgiver også får et godt inntrykk av deg og hvordan du jobber. I år så er det en litt annerledes søknadsprosess. Vi har et digitalt stand i Graduateland som vil være åpen den 4. februar under ALD. Og så har vi en stilling ute på Cvideo der det er fullt mulig å søke allerede nå, og det var mulig å søke frem til og med 4. februar. Hvis du er interessert i å høre mer om arbeidshverdagen i PwC, om du har spørsmål til trainee, andre spørsmål til firma for så vidt, så er det bare å ta kontakt. Jeg vil være på stand neste torsdag, så da er det bare å fyre løs. Velkommen til oss i PwC.